jeg vet ikke. Senora. Ja, venn min. Vil du ta til meg, senor? Å nei, det tør jeg ikke gjøre. Senora. Sitt i, senor. Men jeg elsker senorita. Går det ikke like bra med meg, da? Senora. Ja, ja, gutt min. Prøv å si det til, senor. Ikke mas han på meg. For jeg kommer på visit og ser den pike jeg har kjær. Den rose hun ga meg som en vind jeg i mitt unge hjerte bær. Senora. Sissi, senor. Får jeg lytte senorita? Nei, nå får det jammen være nok. Senora. Hva så, senor? Vil du takke med, senor? Nei, det får du gjøre selv. Ja, vi skal gifte oss i vår. Ja, jeg vil snakke med senor.